Hei, jeg heter Kristin Steinsland. Vi jobber med et spennende prosjekt, Godt å bo hjemme. I prosjektet ønsker vi å komme med råd og gi informasjon, slik at en skal tenke at det er lurt å kunne bo hjemme uavhengig av hva som skjer i livet, uavhengig om en blir rammet av sykdom og skade. Vi har også et stort fokus på branntrygghet, og vi vet at det er lettere å kunne komme seg ut av et hus som er universelt utformet ved en eventuell brann. Hvis du er ung, midt i livet eller godt voksen, har du et hus som ikke er optimalt, du tenker du vil renovere, bygge nytt eller flytte i leilighet, bor du i Stord kommune, så er du hjertelig velkommen til Stord rådhus tirsdag 13. mars klokka 5. Ta gjerne med deg bildet av huset ditt og uteområdet som du tenker at du kan gjøre noe med. Vi har et spennende program. Du vil møte fagfolk, ergoterapeuter i kommunen. Du vil møte, få høre om spennende brukerhistorier og møte andre innbyggere i Stord kommune. Det totale programmet da blir presentert på Stord kommunes hjemmeside, på Facebook-siden til prosjektet Godt å bo hjemme. Velkommen til rådhuset i Stord kommune tirsdag 13. mars klokka 17.